Ok, så da er det jeg som har fått det gjeve oppdraget å sammenfatte alle dagens innlegg. Nei, det tror ikke jeg klarer. Men jeg skal i hvert fall fortelle litt om det som jeg jobber med om dagen. Og det er noe av det som står i den titelen der. Fjellet for hva og hvem, kryssende linjer av idyll og strid. Og jeg er jo da sosialantropolog, jobber ved Universitetet i Oslo. Er fra Fagernes og forsker på den sosiale, kulturelle og politiske betydningen av fjellet for forskjellige folk, og hva som blir konsekvensene av det. Arbeidsmetoden min, eller forskningsmetoden min, det er å følge med på det som foregår egentlig, og prate med folk, og helst så mange som mulig, om hva som er viktig for deg i dette situasjonene, og hvorfor. Og i dette innlegget vil jeg presentere noen element fra det sosiale livet i fjellet, som jeg har kommet fram til i forbindelse med min forskning, og som jeg tror kan være nyttig å diskutere og jobbe videre med også i det prosjektet her, Et skigardsdele, som er et veldig fint og spennende prosjekt, som jeg er så heldig å få lov til å være med i. Fjellets verdi er jo titel på denne konferansen. Og når noe oppleves som verdifullt, så betyr det som regel at det kan bli gjenstand for både idyll og strid. Idyll fordi vi kan ta del i noe som oppleves som verdifullt, noe vi søker og ønsker å oppleve i livet vårt. Og strid fordi når noe er verdifullt for oss, så står det også noe på spill. Det blir en frykt kanskje for at verdiene kan bli borte. Og derfor er veien også kort til konflikt dersom en opplever at verdiene mistes eller forvaltes feil i forhold til hvordan vi selv ønsker det. Og fjellet som verdi har nok en sånn dobbelthet for mange. Det er en arena for både idyll og strid, håp og frykt. Next. Der kom den. Som en del av urbaniseringen, industrialiseringen og den økonomiske veksten i Norge har en det siste halve århundre snakket om at det har oppstått en konflikt over hvorvidt fjellet er til for produksjon eller rekreasjon. Med produksjon så refereres typisk til bygdefolket som har en materiell og kulturell forankring til fjellet som produksjonsressurs. Og denne gruppa den omfattes da typisk av bønder som bruker fjellet som utmark til beitedyr. Men jeg synes også det er nyttig å tenke om næringen knyttet til hyttebygging i denne kategorien. Med rekreasjon på den andre siden så refererer en typisk til deg som ønsker seg fjellet som et sted der en kan koble av og få naturopplevelser. Og karikert så består denne gruppa kanskje av en urban middelklasse, som man kan kalle for rekreasjonsklassen. Og i skjæringspunktet mellom disse to kategoriene, grove kategoriene, så finner vi kanskje turistnæringer og en del servicebedrifter og butikker som lever av rekreasjonshungrige besøkende, men som ikke nyttiggjør seg direkte av fjellområder i materiell forstand. Og selv om det kan være nyttig å generalisere og si at fjellkonflikten står mellom forkjempere for en sånn produksjonsbruk eller rekreasjonsbruk, så mener jeg at det finnes en langt større kompleksitet her som er viktig å synliggjøre for å få fram hva som egentlig foregår og står på spill for forskjellige aktører i fjellet som et spenningsrom. Og der det er relasjoner av både idyll og strid på kryss og tvers av etablerte konfliktlinjer. Og i forskningen min, som jeg skal bidra med da, i dette prosjektet, så jobber jeg med denne type kompleksitet. Og jeg vil presentere noen av de ansatsene i de neste 20 minutter her. Velferdsøkningen i Norge det siste halve århundre har skapt et behov for fritidsbebyggelse. En del av dette foregår i fjellet og kan nok kobles til den plassen naturen har i mange vestlige kulturer, inkludert det norske, som det har blitt pratet om før her i dag. Natur er et sted en kan oppleve å bli koblet på noe opprinnelig, kanskje. Noe som er overordnet det hverdagslige slitet og hverdagens bekymringer. Fjellet som natur er også spekka med symbolikk, som mange nordmenn opplever at binder oss sammen som nasjon.
Et produkt av 1800-tallets kulturelle nytolkning knyttet til nasjonalromantikken og nasjonsbyggingen etter 1814. DNT et eksempel på det som Kristina var inne på. Og hytteutbyggingen i fjellet det kan kanskje ses som en infrastruktur som gjør et naturlandskap spekka med verdi direkte tilgjengelig for oss. Og for å forstå grunnlaget for denne massive hytteutbyggingen vi har hatt de siste årene, så tror jeg det viktig å se på politiske prosesser og utbyggernes offensiv, men vi er også nødt til å undersøke hva som er så himmelig fint og verdifullt med å ha hytte, og som gjør at mange ønsker seg det. Mange kjenner hytta som et sted der en trekker seg tilbake. Sted der en søker fred og ro, som sosialantropologen Marianne Gullestad hevda er en typisk norsk kjerneverdi. På hytta og i naturen opplever en å komme bort fra hverdagens jag og mas. Her finner en helhet og harmoni, verdier som verdsettes høyt i en dominerende norsk middelklassekultur, og som skaper grunnlaget for et paradoks som høyst gjenkjennbart i meg selv også, der mange ønsker seg en hytte for å oppleve disse følelsene i naturen, samtidig som de ikke ønsker at andre skal ha hytte i nærheten, for da blir denne harmonien ødelagt. Mange har også sterke minner og følelser knyttet til familien og slekta på hytta, som kanskje handler om tilhørighet, først og fremst. Og kanskje vil noen kjenne seg igjen i hvor vanskelig det er å kaste den stygge lampa som bestemor satt inn på hytta da han var ny. Den gamle jakka som fortsatt lukta av bestefar. Eller det gamle tøflene med høl i som en fikk av foreldra i julegave da han var tenåring. Og som står på hytta. Kanskje er det tegninga fra barna på veggen som krølla i kantene av fukt og aldring. For å forstå hvorfor mange legger millioner av kroner på bordet for å få seg hytte, og hvorfor vi ender opp med store hyttefelt som ender opp med å omforme sårbare landskap i fjellet, tror jeg det er viktig at vi forstår denne type følelser. Og den verdien som skapes i relasjonen mellom folk og materialitet, innad i en familie, slekt og andre nære relasjoner. Det handler ikke så mye om hvordan hytta ser ut, hvilket interiør en skal velge seg eller merke på snurredassen. Jeg tror det mer det her uangripelige følelsene av tilhørighet, minne og relasjoner som gjør at hytta blir mer enn en bygning. Det blir en del av familien. Det gjør at folk ender opp med å investere ganske mye slit og peng i det her stedet som kanskje brukes 3 ganger i året, og som gjør at jeg kanskje ikke vil leie den ut til fremmede tross den økonomiske og miljømessige gevinsten det har. Relasjonene som skapes i en hytte og mellom brukere og hytta kan både samle og splitte slekt og familie. Kanskje er det familiekonflikter om hvorvidt den skal fortsette med vannhenting i bekken eller koble seg på det nye VA-anlegget eller VA-nettet som lagt i området. Kanskje har noen opplevd vanskelige arveoppgjør, der det ikke handler om at hytta verdt så innmari masse, men fordi den representerer så viktige minner og den livsviktige følelsen av å høre til. I verste fall kan hytta gi opphav til bitre familiefeider, nettopp fordi det knytter så sterke følelser til den hytta. Og selv om den materielle verdien av den ikke trenger å være så stor, og hytta full av råte og mus og trenger uendelig med vedlikehold, som ingen har tid til. Og det et tema som kollegaene mine, Marianne Lien og Simon Abraham, har forsket på som en del av deres forskningsprosjekt Materialiseringer av slektskap, som det kommer en utstilling om her på museet i sommer, og som tidligere har stått på Maihaugen nå sist, og så på Norsk Folkemuseum før det. Hytta som arena for rekreasjon er ofte viktig som et sosialt sted for deg som har den. Og for mange hytteeiere er hytta et sted å samle familien, kanskje når en bor på forskjellige steder og ikke får sett innan så ofte i det daglige.
I arbeidet mitt så har jeg også sett hvordan vennegjengen i Oslo ender opp med å kjøpe seg hytte i samme område for å være sammen nettopp der. Det er for å slappe av og få tid til hverandre. For i hverdagen er det travelt, og en har rett og slett ikke tid til å møtes som en bor i samme by. Og så kjøper en kanskje et snøfreser på deling og bytter på å frese opp innkjørselen, som gode naboer gjør. En skaper nabolag og naboskap i hyttegrenene, hyttefolk imellom. Det er et sted der en har det fint sammen med andre. Gjennom arbeidet mitt så har jeg også hørt historier om nære relasjoner mellom hyttefolk og bygdefolk. Særlig fra litt tidligere tider, der lokale bygdefolk gjerne var på Stølandet sin om sommeren, og folk som har hytte i området besøkte deg eller hadde samhandling med deg titt og ofte. Mange av disse har møttes på fjellet som barn, hvor sommer. Jeg vet om flere som har fått livslange vennskap etter å ha møttes i Støls, og det som da også har blitt delvis hytteområdet. Men denne type relasjoner mellom lokalbefolkning og hyttefolk synes betydelig sjeldnere i dag. Og hvorfor det? Tja. I dag er det jo veldig mange flere hytter enn på 1960-tallet. Hytter er heller ikke lenger skaffet til veie gjennom samme nærhet til lokale bønder med støl i nærheten, og som kanskje har skilt ut ei tomt eller to. Mange av disse tidlige relasjonene mellom lokalbefolkning og hyttefolk var også kanskje preget av en annen form for gjensidighet, som også ble videreført i generasjoner, og som har blitt sjeldnere nå. Hyttekjøp og salg gjennomføres i dag i større grad gjennom profesjonelle, kommersielle aktører, utbyggere og eiendomsmeglere. Utviklingen foregår ofte i generiske hyttefelt, frakoblet lokale livsverdener og relasjoner. Mange hyttefolk har kanskje ikke samme tid heller til å være på hytta og ta del i det lokale livet, på samme måte som for noen ti år siden. Og hytteeiere er kanskje ikke lenger med størrelsenaboer, som kanskje ikke finnes lenger, på mjølking eller leiting etter forsvunne dyr, som gjør at størrelsenaboen gir noen sekker ved til hyttenaboen før vinteren eller deler sine beste fisketips. Hverdagslig hjelp som knytter en sammen, for den både kan være sårbar og hjelpe hverandre. Og trolig spiller en viktig rolle her også at størrelseskulturen har blitt så mye mindre. Det er mindre lokalfolk i fjellet over lengre tid enn for noen ti år siden. Det er ikke like mange treffpunkt i fjellet lenger. Eller det vil si, treffpunkter i dag er nok for mange gjennom rent kommersielle transaksjoner, brøyting, kjøp av ved, løypekjøring. Og jeg tror det er nyttig å tenke på det klassiske sosiologiske skillet mellom gave og vare her, som fremsatt av blant andre den franske sosiologen Marcel Mauss i sin klassiske bok Gaven fra 1925. Der han argumenterer for at gaven binder folk sammen fordi gjenytelsen utsettes, og han har noe til gode hos den andre. Og det er noe som fostrer tillit og langsiktighet i relasjonen. Varen derimot er en transaksjon som avsluttes ved umiddelbar betaling. Dermed blir relasjonen også grunnere og mindre forpliktende. Gjennom arbeidet mitt så har jeg erfart at det er mange gode relasjoner mellom hyttefolk og lokalbefolkning fremdeles, både på individ- og familienivå, og mellom hyttefolk og lokalt næringsdrivende, ikke minst, og på institusjonelt nivå, som Valdres Hytteforum sitt samarbeid med en del lokale institusjoner. Og særlig kanskje der en er med på å bygge opp lokalsamfunnet gjennom frivillighet, deltakelse for å bygge opp ting som har en verdi også for lokalbefolkningen. Men det er unektelig også en del interessekonflikter om hva fjellet og bygda skal være. For en har forskjellige behov, og en har ønsker som avvik fra en annen. I mange tilfeller. Og jeg tror også det blir en avstand fordi en ikke har så masse med hverandre å gjøre lenger. En ender opp med å leve nok så adskilt,
utom relativt flyktige øyeblikk som handler om kjøp av varer og tjenester eller tils i skiløypa. Jeg tror også det økende klasseskillet mellom de byene som har råd til å kjøpe hytte og majoriteten i bygdene kan spille en rolle i hvordan ser på og omtaler hverandre, som kan være skadelig for relasjonen mellom hyttefolk og lokalbefolkning. For eksempel så kan en jevnlig høre og lese argument fra visse hyttefolk om at lokalbefolkningen er avhengig av hyttefolk på grunn av de pengene de legger igjen i lokalsamfunnet. Og det med å bli fortalt at en er avhengig av nytilkomne som ikke har røtter og tar del i det hverdagslige arbeidet med å holde et lokalsamfunn oppe, det slår ofte dårlig an, er med på å gi næring til den stereotype hytteeier fra byen, som tror en vet bedre og er viktigere enn andre. Noe som fort får noen koloniale konnotasjoner. Og det å klare seg selv, å være autonom og uavhengig av andre, det er en sterk kulturell verdi i Norge, skal vi tro antropologen Marianne Gullestad, som hun har skrevet mye om. Hun har skrevet mye om norske hverdagsverdier. Og det å hevde at noen er avhengig av en annen, det kan fort fungere som en avstandsskaper i en sånn kontekst. Som antropologene Sylvia Yanagisako og Keir Martin påpeker, så finnes det elementer av avhengighet og uavhengighet i alle sosiale relasjoner. Å diskutere hvorvidt en er avhengig eller uavhengig av noen, er derfor ikke særlig nyttig, fordi du har begge disse elementene i enhver relasjon. Mer interessant, mener jeg, er det å forstå hvordan og i hvilke sammenhenger bestemte relasjoner karakteriseres som avhengighet i stedet for noe annet, som det like godt kunne vært. Hva er konsekvensene av å bli fremstilt og oppleve seg som i et avhengighetsforhold? Blant mine lokale forskningsdeltakere har begrepet avhengighet og opplevelsen av å bli posisjonert som avhengig av hyttefolk skapte en del sterkere reaksjoner. I et sånt narrativ, i en sånn diskurs, framstår det da som om hyttefolket påberoper seg en legitimitet til å bestemme over deg. Og hytteeierne er gjerne bedre stilt økonomisk i form av pengekapital, finansiell kapital, og skal da i tillegg gjøre hevd på å bestemme over bygdefolkets form for kapital, som er grunn eller land, eller i alle fall en selvråderett over der de kommer fra. Det skaper mye motstand, ikke minst blant fastboende som opplever hytteaktivitet som begrensende for eget liv. Som for eksempel at beiteområdet bygges ned på grunn av stadig nye hyttefelt. At hytteeiere har krevd inngjæring av områder fordi beitedyr har gjort fra seg rundt hyttene deres. At hyttefolk åpner grinder i seterområder, slik at dyr forsvinner og må hentes inn igjen. En del fastboende som jeg prater med opplever også mangel på tjenester fordi hyttefolk blir prioritert. Jeg kjenner for eksempel en ung bonde som hadde bestemt seg for å satse skikkelig. Han skulle bygge ut gården. Han skulle dreve og rydde gjengrodd utmark for å utnytte utmarksressursene bedre. Men så fikk han ikke tak i snekkere som var villige til å ta jobben med å bygge ut fjøset hans. Han prøvde seg først i sin egen heimkommune, så i neste, en tredje, en fjerde. Først i den femte kommunen fikk han napp hos noen snekkere som kunne ta jobben. Avslaget han fikk, det var fordi snekkerne prioriterte hyttebygging og hyttevedlikehold over annet arbeid. Andre har prøvd å kjøpe seg bolig relativt sentralt i Valdres uten å få tak i noe, fordi det er så få boliger. Og andre igjen ønsker å bygge boliger til andre, og har tomt klar, men slit med lang behandlingstid i kommunene og motstand. Samtidig som en ser at planer om hytteområder glir raskt gjennom. Og dette det skaper en opplevelse av at administrative og økonomiske ressurser prioriteres for hytteutbygging, framfor de som ønsker å bo og bidra til lokalsamfunnet på fast basis. Og det er klart, når det bygges
rundt 200 hytter i Valdres i året og cirka 10 boliger, så er det lett å oppleve at stedet ikke egentlig er for den som vil bo og bidra der på fast basis. En opplever seg som annenrangs innbygger på stedet der den kommer fra, eller har lyst til å slå seg ned. Følelsen av å bli nedprioritert og nedvurdert som fastboende på bygda i forhold til en urban og mer privilegiert klasse bidrar til å opprettholde noen gamle skillelinjer langs aksene by og land og sentrum-periferi, som den internasjonalt anerkjente statsviteren Stein Rokkan fra Vågan i Lofoten har blitt kjent for, og som han skriver om i sin klassiske bok Stat, nasjon, klasse fra 1987. Her påpeker han at by-land-konflikten trolig er den viktigste konflikten i Norge. Og man har sett mange eksempel på stridsspørsmål langs denne aksen de siste årene, der kommunesammenslåing, regionsreformer, ikke religionsreformer, den omstridte nærpolitireformen, sentralisering av sykehus, nedleggelse av høyskoletilbud og kontroverser rundt hva som er en fornuftig forvaltning av rovdyrpolitikken og natur for øvrig er eksempel. Opplevelsen av å bli overkjørt av en sentraliseringspolitikk, men også hverdagserfaringen av å bli marginalisert på eget sted og få verdigheten sin avkledd, gir nok næring til motstand og negativ karikering av by- og hyttefolk, som kanskje ikke alltid er fortjent, men som kommer fram også i populærkulturen, for eksempel i karakteren Gamlebryn av Hellbillies, som det synger om, som kanskje noen kjenner til. «Gjer ei juling», sa Gamlebryn, «papa gutta i fra byen, kjører fin bil, så blank som lyn, de tror ei eige alt, forbannere papa dalt.» Så det er en sånn populærkulturell konstrukt, på en måte, som kan se som rota i denne type erfaringer. Sånn som jeg opplever det, så er kanskje den viktigste interessekonflikten i fjellet i dag spørsmålet om hvorvidt den skal fortsette å bygge ut hytteområder, eller om nok er nok, og at det kanskje var nok for ganske lenge siden. Det er en interessekonflikt som skaper en del spenning mellom rekreasjonsfløyen og produksjonsfløyen, for å bruke det i begrepet. Der produksjonsfløyen gjerne er opptatt av fjellet som en lokal ressurs, som en bør kunne utnytte for næring, og der hyttebygging kanskje er den mest sentrale formen for næring i disse dager. Mens rekreasjonsfløyen ønsker å bevare så mye som mulig med hensyn til biodiversitet, gode leveforhold for dyr og andre arter, klima og opplevelsen av å være menneske i sammenhengende naturområder, som et stadig sjeldnere gode. Og mange ser også hvordan disse to fløyene er avhengig av hverandre. Fordi om naturen bygges ned, så gidder ikke hyttefolk og turister og tilflyttere for den saks skyld, kanskje, å komme lenger. Det kommer jo for naturopplevelsene. Og når det kastes et kritisk blikk på hytteutbygging og bevaring av kulturlandskap, når det kastes et kritisk blikk på hytteutbygging i naturen, så synes jeg det er viktig å ta med de politiske og økonomiske vilkårene for liv i fjelldistrikta inn i ligningen, og hvordan usikkerheten der er med på å forme denne type utbyggingsvalg også. Det har vært pratet om kulturlandskap og biodiversitet før i dag. Og jeg har lyst til å avslutte med det siste liksom, eksempelet mitt, det siste casen her, som handler om en gruppe som ganske sjeldent kommer fram i denne type debatter. Og det er rett og slett de bøndene som det blir færre og færre av, som sørger for det her kulturlandskapet, beitedyra, som er viktig for biomangfoldet, men som også er grunneiere i fjellet, og som selger land for hytteutbygging. Og jeg skal prate bare litt om altså, det her er da det aktive, små og mellomstore bøndene som er grunneiere i fjellet, og ikke grunneiere som har blitt ønsket å tjene mest mulig peng. Men som har sett i jordbruksoppgjøret i vår, og egentlig alle år, så er det vanskelig økonomisk for mange bønder, ikke minst de som driver små og mellomstore bruk i fjellområdet.
tillegg til lave priser ut og høye priser på utstyr og materialer som skal inn, så det jo da et krav som sikkert mange kjenner til om at storfø og mjølkeproduksjon skal foregå i såkalte lausfjøs innen 2034. Og det innebærer at bønder som har båsfjøs i dag må oppgradere fjøset sitt med tanke på størrelse og fasiliteter for å få lov til å drive gården videre. Mange må også utvide med flere dyr, så de kan produsere mer for å ha muligheten til å betale store banklån som kreves for å finansiere utbyggingen. Og det her er jo også da gårda som der en kanskje er 12. til 14. Generasjons driver, og det er ikke bare å legge ned den. Du har en slags moralsk forpliktelse overfor slekta di til å fortsette å holde den i stand. For flere bønder så er en sånn økonomisk, eller en sånn utbygging veldig risky, økonomisk sett. Binder seg opp til veldig store lån. Men mange tar likevel risikoen for å kunne drive videre. Og en måte å løse den der floka på, det er jo rett og slett å selge grunn i fjellet til hytteutbygging. Det gir en kjærkommen sum i kassa, selv om det ikke skjer uten betenkeligheter heller. Fordi grunnen i fjellet, den tilhører jo gården, og er en del av de ressursene som gården har, og som skal gå videre til neste generasjon. Når en selv er ferdig og lagt i jorda. Særlig den her i grunnen, så får en jo ikke den tilbake. Det gjør ikke barna eller andre fremtidige slektinger heller. Så grunnlaget for å drive gården kan potensielt bli mindre. Samtidig så er en kanskje avhengig av det her i pengene akkurat nå for å gjøre nødvendige investeringer på gården for å kunne fortsette å drive den videre. Så på den måten så er det en del bønder som noen av grunneierne i hvert fall som er en del av hytteutbyggingsboomen, som jeg kanskje vil kalle det, som står der en skvis som jeg synes er viktig å få fram også for å løfte fram kompleksiteten i det her, og der lokale forhold og fastboende vikler sammen med hytteutbyggingen og de transformasjonene i naturen som følger med det. Så det her er noen av de komplekse linjene på kryss og tvers som jeg jobbet med, som jeg hadde lyst til å fortelle litt om, og tror jeg skal gi meg der, og vet at vi kommer til å jobbe mer med denne type problemstillingene i prosjektet, helt sikkert stille. Takk. Tusen takk, Tom. Da er vi snart til endes nå, men jeg har et lite spørsmål til det også. Du sier når noe har verdi, så oppstår jo også rommet for strid. Og motsetningen mellom hyttebefolkning og lokalinnbyggere, den leser vi jo om. Men tenker når du hører på det, tegnet du et litt karikert bilde til en privilegiert hytteelite, eller ser du også eksempel på en slags fornyet samhandling innenfor frivillighet, lag, organisasjoner, dugnad og så videre, som jeg synes å se tendensen til, og som jeg kanskje ikke så før? Ja. Absolutt. Bra spørsmål, Ole, eller kommentar. Dette er jo litt karikert, ikke sant? Det er for å få fram noen poeng. Og det er jo mye mer nyansert og komplekst enn som så. En ser jo for eksempel at en lokal festival som Valdres Sommersymfoni hadde neppe eksistert ut av hyttefolk. Og det er jo et flott og viktig arrangement i Valdres. Hyttefolk er jo like sammensatte som en like heterogen gruppe som alle andre, så det er jo noen sånne generelle trekk kanskje som jeg trekker opp for. Jeg pratet med ei i Gars og Støls-nettverket her i Valdres, og jeg spurte hun, er det slik at du budeiuden, har du slik budeilag fortsatt, eller? Så jeg spurte, nei, det var ikke så interessert i. Nei, hun hadde noen vinaftener med noen hytteveninner. Så det er jo helt tydelig at BA-lagstradisjon og samhandling, kvinnfolk imellom i fjellet, har jo endret seg tydeligvis da. Ja. Er det et eksempel på et nytt rom som har åpnet seg? Ja, det vil jeg absolutt si. Og så er det jo også interessant, for eksempel, altså den synliggjøringen av kulturlandskap som verdi også, er det jo
kanskje mer hyttefolk som står for enn lokalbefolkning. Men konflikten oppstår når hyttefolket vil kalle stigen for eventyrstien og ikke Blåbærhallen som den heter før. Absolutt, ja. Så det er ja, så det er mange sammensatte eksempel, situasjonsavhengige og som er veldig interessante da, synes jeg. Tusen takk, Tom. Vi gleder oss til å samarbeide mer med det. Du skal få en pøse med noen godis i du også. Tusen hjertelig takk. Og så vil jeg takke alle for fine innlegg i dag, og publikum for at du er...